Hei. Jeg skal nå vise rundsurring. Rundsurring er den enkleste surringen som finnes, og den bruker vi hvis vi skal surre sammen to stokker som ligger parallelt. Vi kan for eksempel bruke den til å skjøte to stokker, slik at vi får en lengre stokk. Vi starter med å feste tauet til stokken med tømmerstikk. Vi lager en bukt på tauet, tvinner det rundt, tar det rundt stokken og trer tauet gjennom løkka. Stramme knuten. Så legger vi den andre stokken inntil. Og nå er det bare å surre rundt og rundt. Vi strammer for hver runde og legger tauet hele tiden tett inntil den forrige runden. Dette fortsetter vi med 4-6 runder. Så skal vi stramme surringen, og det gjør vi ved å surre rundt surringen mellom stokkene. Vi trer tauet mellom stokkene. En runde. Og strammer godt. Så en runde til. Strammer skikkelig. Og vi kan ta enda en stramrunde. Til slutt avslutter vi surringen med dobbel halvstikk. Vi tar tauet rundt stokken, holder igjen. Trer tauet gjennom der vi holder. En runde til. Holder igjen tauet. Rundt stokken. Og trer tauet gjennom. Og legger knuten godt inntil surringen. Og slik ser rundsurringen ut.